Hallo alle sammen, velkommen til dagens pratevideo her ifra meg på min YouTube-kanal. Jeg driver og vrir hugget mitt støtt og stadig om hva jeg skal prate om på neste video. I dag så tenkte jeg skulle prate om bilkjøring, for det er noe som sikkert opptar mange. Bilkjøring er det mange som er glad i. Noen kjører bil bare for å kjøre, for de synes det er moro. Andre kjører for de er glad i å reise og oppleve nye plasser. Og andre, slik som meg, kjører for det er nødvendig å komme seg fra A til Å for å gjøre nødvendige gjerninger. I begynnelsen, jeg hadde førerkort, første, ja, i mange år faktisk at jeg hadde førerkort, så syntes det var moro å reise rundt med bil, kjøre på ferieturer og oppleve nye plasser, både i Norge og Sverige. Syntes det var veldig morsomt med bilturer, men siste 10 årene, så har jeg fått veldig angst for at man kjører bil lange strekninger. Og det skjedde i de dager, holdt jeg på å si, at jeg hadde en gammel Audi som det var mye trøbbel med. I den vinteren, første vinteren jeg hadde Audien min, så fikk jeg stopp langs vegen, nesten ved å komme bort til Gjøvik. Så fikk jeg stopp, da ville den ikke gå lenger, så jeg kjørte inn på en bussholdeplass. Og der sto vi i en times tid, tror jeg, og ventet på beggingsbil, som heldigvis fikk i gang at bilen da. Men etter den opplevelsen med den Audien, så fikk jeg skikkelig angst for det å få stopp langs vegen. Rett og slett, jeg ble stående hjelpeløs langs vegen, mange mil hjemmefra. Det var på Gjøvik når jeg fikk stopp med den selv, og da, det var jo overkommelig, for da var jo beggingsbil i nærheten, jeg hadde jo kort vei hjemme. Men hvis jeg hadde vært på ferie i Trøndelag, for eksempel på Sørlandet, og fått stopp med bilen, og ikke hadde fått den gangen, så måtte på verste greier, da hadde det vært et evig kaos for å både få bilen på verste, og da komme seg hjemme, og ikke minst å få hentet bilen når den var reparert, så slike ting som det ville... Det ville satt meg fullstendig ut av spill, og det gjorde at jeg fikk skikkelig angst for at jeg må kjøre bil lange veier. Så jeg bestemte meg for det, at nå, nei, jeg skal ikke kjøre på noen ferieturer lenger. For bil kan stoppe når som helst, det har den ikke noe garanti for. Og jeg har ikke noe lyst til å bli stående kanskje 30, 40, 50, 60 mil hjemmefra, og ikke vete hva jeg skal gjøre å ta med henne frem til bilen blir reparert. Så jeg har angst, rett og slett, angst for bilkjøring utenom Mjøsområdet. Så jeg kjører kun i Mjøsområdet. Når jeg er i Mjøsområdet, så er det kanskje sånn radius på en maks en 6-7 mil fra der jeg bor, kanskje ikke så mye hell. Jeg kjører til Dokka, når jeg er østover. Nei, vestover mener jeg. Østover kan jeg kjøre til Løten. Sørover kan jeg kjøre til Stange. Og nordover kan jeg kjøre til Øyer. Jeg har liksom sett meg sånne mål i alle retninger, at der og der kan jeg kjøre, men ikke lenger. Så dette har jeg drivet meg siden jeg i 2012, siden jeg var på langtur med bilen min. Det var i 2012, da var jeg på dansefestival i Sel i Gudbrandsdalen. Da var jo en 10-12 mil, kanskje 15 mil hjemmefra. Det er siste langturen jeg har vært på, så siden 2012, så jeg bare kjørt i radius på en 5-6-7 mil ifra hjemme, og hvis jeg hører lenger utenfor området, så har jeg 70 på meg svageren min, da har han kjørt med sin egen bil, da har jeg bare vært passasjer, og da har jeg ikke hatt noe ansvar, så har det gått veldig greit. Så slik er det med meg i bilkjøring, jeg blir veldig hemmet av det, det plager meg ikke, men jeg blir jo hemmet, jeg får ikke dratt på å oppleve mange fine plasser jeg kunne tenkt meg å oppleve, for det er mange plasser jeg kunne tenkt meg å sett, liksom Sørland og Lofoten og mange plasser. Hadde bare kunnet trøkt på en knapp og vært på den plassen i løpet av 2 sekunder, da kunne jeg rest overalt. Men det er det med logistikken som er problemet å komme seg til plasser. Det er klarheter lenger. Det stopper seg for meg. Jeg har angst for det. Jeg klarer rett og slett ikke. Ikke har jeg syke til det. Ikke har jeg mot til det. Så det stopper seg selv for min del. Og ikke prøve å presse meg noe særlig heller. Jeg synes ikke det er noe vits å presse seg på ting jeg ikke har lyst til. Så for min del så har jeg vel vært på min siste lange ferietur uten følge, uten sjåfør altså. Vi er jo før koronaen da, så har jeg vært i Sverige Årgjeng en gang hver eneste høst på Marten der i september, og da har jeg støttet på meg svogeren min. Det er den lengste turen jeg har vært på årlig siden 2012, og så har jeg vært med svogeren min på noen dagsture til Oslo og Østfold og litt her og der på grunn av forskjellige bikkjeting og sånn. Da har jeg støttet på, og det har vært ordentlig med å kjøre selv, da har jeg ikke. Da kjører jeg ikke utenfor Mjøsområdet, rett og slett. Så slik er det med det. Det er et handicap jeg har, men jeg kaller det reiseangst. Men reiseangsten går litt utover kun det med bilkjøring. Det går også utover det med at jeg liker ikke å kjøre offentlige transportmidler heller. Jeg liker ikke å kjøre fly.
Likhet å kjøre båt, tog, fly, tog, buss. Jeg kan kjøre tog og buss, men jeg liker ikke å kjøre det for langt hjemmefra. Så skal jeg kjøre buss eller tog f.eks. til Oslo, så tror jeg det vil bli trøblete for angsten min. Så det er både det med bilkjøring og det med å være for langt hjemmefra. Og ikke minst det å overnatte borte, det er jo et problem. Men det går ikke innenfor bilkjøringa, det er et annet aspekt til det med angsten min. Men jeg kaller det reiseangst. Da innbefatter det både å reise med offentlige transportmidler og da kjøre egen bil. Det er et unntak, og det er når jeg sitter på med en person jeg stoler på. Og personen jeg stoler på mest per i dag, det er svogeren min, bror og samboeren min. Han stoler jeg såpass på at han kan jeg være med overalt omtrent. Men stort sett ingen andre enn han. Så jeg er ikke reiseglad. Jeg er ingen reiseglad type lenger. Der var jeg før, men nå er jeg en hjemmekjær person. Trives best hjemme og rundt Mjøsområdet. Og jeg føler jo at jeg bor i et veldig fint område, da. Så på sommerstid så føler jeg at jeg bor i Norges fineste ferieparadis. Slik sett så har jeg ikke noe behov for å reise land og strand rundt. Jeg kjører bil på butikken. Jeg kjører bil på nødvendige ærender. Jeg kjører bil på besøk hos folk som bor i nærområdet. Lengst jeg kjører er stort sett opp mot svogeren min i Gausdal, som tar 40 minutter hjemmefra. Da har jeg sagt litt om mitt forhold til bilkjøring. Kunne sagt mye mer, men jeg skal stoppe her. Har du noen synspunkter på det jeg har sagt, skriv gjerne i kommentarfeltet. Eller så ses nok vi snart igjen til en ny pratevideo. Ha det riktig, riktig godt så lenge, alle sammen.